Do you want to get smoother, brighter skin? Prøv L'Oreal's nye glødgivende hudpleierutine. Steg 1, serum med C-vitamin for å gi glød, for å bekjempe matt og ujevn hudtone. Steg 2, beskytt huden med SPF 50+, for å bekjempe tidlige alderstegn. Ny C-vitaminrutine fra L'Oreal Paris. Because we're worth it.